semaine. Du magané. Vägen med oss ned igen. Och detta här är starten på en ny video. Jag tänker att jag ska så att säga med en gång gå ut i bil. Men först, vad den här videon handlar om. Favoritårstiden min har alltid varit hösten. Men jag känner att jag har aldrig tid till att njuta hösten. Så jag tänkte att laga en egen video dedikerat till att det är höst. Hur jag gör höstgrejer. Så jag bara går ut i bil med en gång. Nu sitter jag i bil och jag ska ta och köra till Europris, tänkte jag. Jag har inte så stor plan för den här videon. Utom att jag ska ha Oreo Halloween shakes. Det är egentligen bara Oreo shakes som det står Halloween. Jag ska ta och starta upp bilen. Knäcker jag den? Jag har tydligvis en tendens att knäcka ting. Jag känner inte helt hur det kommer ifrån. Så planen min nu är att försöka komma i mer höststämning. Jag grejer inte att rygga. Vad skedde där? Det fungerar väldigt dåligt. Jag måste ringa mamma. Personen du ringer svarar inte. Hvis jag kraschar nu. Du har inte sagt att det här är skup. Starte denne videoen her. Starter videoen med ikke kunne kjøre bil er jo et interessant konsept. Så det jeg skal prøve å si var det at denne videoen er meg som prøver å komme i litt mer høststemning. Fordi jeg elsker egentlig høsten. Og jeg har bare lyst til å prøve å nyte høsten litt mer. Jeg filmer dette etter jobb. Og klokken er 6:10. Jeg har også bursdag dagen før Halloween. Altså 30. oktober. Det er ikke derfor jeg liker høsten så godt. Jeg har bare alltid elsket høsten av en eller annen grunn. Det er det. Jeg har null peiling på hva jeg skal kjøpe på butikken, utenom Oreo-kjeksene. Tilbake! Det var alt for masse folk inn på butikken. Sikkert for at klokken er 6:30. Men hvorfor er det så mange folk på butikken nå? Jeg kjøpte meg et dødningshode. Jeg kjøpte meg en kropp som er formet som et dødningshode. Og jeg tror han lyser. Oi da, jeg skal bare sige litt ned. Han lyser! Jeg kan bare sitte utenfor butikken på parkeringsplassen med den her. Men jeg kjøpte denne på Nille. Dette var et bra voksenkjøp. Jeg kjøpte også en pakke med Oreo-kjeks. Spooky Oreo-kjeks. Jeg vil spise en nå. Å, det luktet godt. De var kule. De har spindelvev på denne siden. Jeg håper ikke jeg er allergisk mot disse. Nå har jeg kommet inn døren hjemme. Jeg er på kjøkkenet. Og jeg har tingene mine. Jeg liker to ting. To ting er det som trengs for å få meg til å bli litt bedre humør. Det er veldig enkelt å få meg i godt humør. Før jeg drikker av koppen jeg nettopp kjøpte, skal jeg ta litt salo oppi. Og vaske den, siden jeg nettopp har kjøpt den. Dette er en sånn ting det er greit å bruke pengene sine på. Jeg har egentlig ikke bruk for det. Men jeg er fortsatt fornøyd. Jeg har jo nødt til å vise hvorfor jeg kjøpte denne koppen her. Denne koppen her. Jeg bare later som at dette her var planlagt. Men jeg tenkte ikke på det før etter jeg hadde kjøpt den. Men jeg har Oreo-kjeks. Jeg har en kopp. Jeg har melk. Jeg må duppe Oreoen i melk. Hvor bra er ikke dette her? Jeg har ikke tenkt å spare på det. Så nå skal jeg ta med meg alle tingene mine ned. Jeg må ha en gaffel på gulvet. Veggen min faller ned annen hver dag. Eller dagen etter jeg har tatt den opp igjen, faller den ned. Melk. Jeg elsker melk. Før jeg setter meg ned, så skal jeg ta på meg en annen genser. Som er litt mer behagelig enn en turtleneck. Så jeg tenkte å bare gjøre sånn som det her. Jeg slo meg selv i ansiktet. Jeg tenkte bare å gjøre sånn som det her. Sånn! Jeg vet ikke om det funker. Men nå har jeg på meg litt mer behagelige klær. Rommet mitt er ikke så veldig høstlig. Pyntet til Halloween. Det er bare det samme gamle. Disse Halloween-kjeksene var faktisk oransje inni. Og så bare dypper jeg Oreo-kjeksen opp i den nye koppen min. Med melk. Dette er den beste måten å spise Oreo-kjeks på. Dette er den beste ideen jeg har hatt på en stund nå. Nå skal jeg i alle fall bare slappe av med Oreo-kjeksene mine. Og melken min. Jeg har spist opp alle Oreo-kjeksene mine. Nå tenkte jeg at jeg skulle gå ut i bilen og gjøre noe jeg har sett veldig mange andre gjøre. Og det er å ta bilde når jeg har laken over hodet. Sånn at det blir sånn spøkelse-fotoshoot. Og jeg tenkte å gjøre det i bilen for å se hvordan det ble. Jeg har et kvitt sengeteppe her. Og så må spøkelse ha noen briller. Så jeg har dykkermasken min. Jeg har ikke sett noen gjøre det med dykkermaske før. Det var veldig kaldt her ute. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal gjøre dette her. Jeg må bare ta lakene over hodet. Jeg klarte å tvinge Aksel til å ta bildet. Hvordan skal vi gjøre dette her? Eller skal jeg snu meg sånn? Det blir ikke bra. Du må se rett frem. Wow, du må trykke på en knapp. Jeg tror det er mitt knapp. Bruker bildiesel når han står i ro. Sånn. Vi tok et bilde med polaroidkamera. Jeg tror det ble bra. Det har ikke blitt helt fremkalt. Jeg tror det ble bra. Jeg kan sette det inn her. Nå er det en ny dag. Og jeg fant ut av det at jeg hadde veldig lyst på energidrikk. Men, jeg vet egentlig ikke helt hva jeg skulle si. Jeg hadde bare veldig lyst til å drikke energidrikk ut av den nye koppen min. Så det er det jeg skal gjøre nå. Jeg må ta på lyset. Lyset er veldig viktig. Jeg tror jeg elsker denne koppen her. Dette her er veldig gøy. Nå står det noen utenfor vinduet mitt. Jeg har funnet ut at denne koppen her, den var verdt alle pengene jeg brukte på den. Jeg husker ikke hvor mye den kostet, men nå har jeg funnet ut at det var verdt det.
Nå tenkte jeg å finne et antrekk jeg kunne gå med i dag. Og jeg har lyst til å gå med noe høstlig. Høstlig antrekk. Jeg bor i Bergen. Jeg føler jeg går med høstklær hver dag. Fordi det er så kaldt. Så jeg er nødt til å gå med genser hele tiden. Så jeg vet ikke hvordan jeg skal finne et høstantrekk. Men jeg skal se hva jeg finner. De fleste klærne mine er også til vask. Jeg skal finne meg et nytt antrekk. Jupp. Nå har jeg kledd på meg. Jeg krølte håret mitt. Sånn halvveis. De deler foran her. Luggen min. Og så bare bølget i resten. Håret mitt er ganske tjukt. Og jeg orket ikke å sitte kjempelenge og krølle håret mitt ordentlig. Det tar for lang tid. Men jeg er klar for dagen. Dagen jeg ikke har planlagt. Jeg har null penning på hva jeg skal gjøre på. Jeg har i alle fall gjort meg klar. Hvis jeg plutselig får noe å gjøre på, jeg kan vise hva jeg går med. Du kan se at alt håret mitt ikke er krøllet. Jeg tror det går greit. Rommet mitt også er ekstremt rotete. Men det er alltid rotete, så det er ikke akkurat noe nytt. Men det jeg går med i dag er safari-buksene mine. Denne genseren her fra Junkyard. Og så har jeg en t-skjorte under, som har en høy hals. Det irriterer meg så sykt mye. Denne røde fargen matcher ikke denne røde fargen. Men jeg har tenkt å bare ikke tenke på det. Jeg burde ikke sagt det, for nå kommer alle andre til å tenke på det også. Men det var veldig irriterende. Her er Arne. Arne er ganske høstlig. Han har veldig masse høstfarger på seg. Han er veldig fin. Og han liker fortsatt veldig godt å klatre. Nå går han opp i håret mitt. Se på han. Arne, han prøver jo nesten å stikke av ifra meg. Altså, Arne tenker bare på meg som et tre, som han kan klatre på. Jeg tror ikke han skjønner at jeg er et menneske. Men han er veldig søt. Se på det søte ansiktet. Han er veldig søt. Jeg er veldig glad jeg har fått meg en slange. Tenk så lenge jeg ønsket meg en slange nå. Og til de som ikke har møtt Arne før, han er en kornsnok. Jeg skal ta han inn igjen i buret. Jeg er skrubbsulten, og jeg må spise noe. Vi har sjokolade. Og så må jeg kanskje få gi meg noe ordentlig mat. Jeg har veldig lyst på egg. Så jeg tror jeg bare skal koke meg egg. Og ta det i en skål. Og så bare spise det sånn. Jeg synes i alle fall det er godt. Men jeg skal også... Hæ? Ta meg noe å drikke? I fjor kjøpte mamma disse koppene her. Oi, det å spise egg har ingenting med høsten å gjøre. Jeg bare er sulten, så da lager jeg meg egg. Jeg har veldig lyst på iskaffe, så jeg skal lage meg iskaffe. Men jeg skal gjøre det på en mer høstlig måte. Jeg har hengt en falsk edderkopp på kaffemaskinen. Jeg har allerede glemt hva jeg sa jeg skulle lage. Skulle jeg lage iskaffe? Jeg har karamellsyrup. Det jeg tenkte å bruke var cappuccino. Krydder. Det smaker litt som kanel. Jeg skal lage iskaffe nå på denne koppen her. Jeg bruker i kaffemelk, så jeg heller det oppi. Så skal jeg ta i litt karamellsyrup. Det var ikke så god idé, men det funker. Jeg pleier vanligvis også å måle med skjei. Oi, men det er jo skjei nå. Og det går sikkert fint. Og så det aller beste er dette krydderet. Jeg bare drysser litt på toppen. Det lukter høst. Og så bare rører jeg litt. Så er jeg det første jeg hadde oppi. Jeg hadde først oppi to espresso shots, som er shots med kaffe. Jeg glemte at jeg hadde laget egg. Her er eggene mine. Jeg er veldig glad i pepper. Det er en løgn. Jeg bare klarte ikke å kontrollere pepperbørsten. Jeg liker å spise på rommet mitt. For hvis jeg først skal spise alene, hvorfor ikke gjøre det på rommet mitt? Jeg ble ikke mett av de tre eggene. Så nå sitter jeg og spiser et helt hvitløksbrød alene. Jeg elsker hvitløksbrød. Jeg har snakket litt med noen av vennene mine, og jeg finner ut at jeg skal dra ut av huset i dag. Bra for meg. Så, nå vet ikke jeg om jeg skal hjem i kveld, eller om jeg skal sove hos noen, sove i bilen min. Det tror ikke jeg hadde gjort. Det er veldig kaldt ute. Men jeg skal i alle fall pakke litt ting, i tilfelle jeg ikke drar hjem. Da er det greit å ha litt ting. Jeg tenkte egentlig bare det at jeg skulle kaste et par ting opp i denne lille gule sekken her. Den er veldig søt. Så, jeg kan begynne med å pakke medisiner. Det er greit å ha. En astma-medisin, i tilfelle jeg ikke får puste. Jeg synes det er veldig greit å puste. Bilnøkler og lommebok. Jeg har null penning på hva mer jeg trenger. Jeg tenker, jeg gidder ikke å ta med meg mer klær, men jeg tar med meg en ekstra t-skjorte. Og så må jeg egentlig bytte bukse. Det er derfor jeg ikke har knøtet skolissen. Jeg greide å søle hvitløk på buksen min. Så jeg tenkte å ta på meg en ren bukse. Jeg tenkte først å prøve på denne. Sånn. Dette her er mormor sin gamle bukse. Jeg tror ikke jeg har tenkt å gå med han, men han er faktisk genial. Spesielt om våren, sommeren. Ja, egentlig bare de to årstidene. Fordi man kan ta av beina, sånn at det blir en shorts. Hvor fantastisk er ikke det? Det er genialt. Skal jeg gå med han? Med tanke på de planene jeg har, hadde ikke denne buksen vært så dum. Med tanke på at det er en turbukse, utebukse. Jeg liker at dette har blitt en pakkevideo. Pakk med meg til eventyr. Siste tingene jeg skal ta med meg, en flaske brus. Nå er jeg klar! Nå er jeg i bil, og det første jeg skal gjøre er å kjøre og plukke opp en av vennene mine. For jeg skal høre på musikk når jeg kjører. Så vi ses! Start! Nå har jeg funnet resten av vennene mine. Jeg blir mobbet. Det er ikke lov å slå meg. Så urettferdig. Så nå har vi møttes på butikken. Jeg glemte kameraet i bilen. Vi brukte alt for lang tid på denne butikken her. I forhold til hva vi burde ha gjort. Vi må tydeligvis kjøpe fakler. Vi må ikke, men vi vil ikke.
Nå er vi i bil igjen. Jeg greide å få Theodor til å kjøre bilen min, fordi jeg liker ikke å kjøre steder jeg ikke pleier å kjøre. Får du fullt høre alle meg? Hallo? Hei! Kan jeg snakke? Hallo! Hei! Får du lov til å kjøre igjen? Ja. Vi bruker walkie-talkier til å kommunisere. Vi er tre biler. Tutet han? Tihi! Går det an å se hvor mange biler vi er bak? Vi er fire biler nå. Nå skal vi opp i skogen! Det er ekstremt mørkt. Vi har parkert biler her nede. Jeg ser så vidt noen ting. Og jeg går bakerst. Så hvis noen blir kidnappet, er det sikkert meg! Åh, gud! Det er her vi skal være. Bak den kanten der er det vatten. Så hvis noen detter, så detter de i sjøen. Så vi har ikke så stort område å være på. Vi har en lampe. Det er et naust rundt her. Vi har ikke nøkkelet til... Det var sykt skummelt! Nå skal jeg ta på meg kjeledress, fordi jeg har med meg en kjeledress. Men jeg må først ta med skoene mine. Ikke spør hvorfor jeg har med meg kjeledress. Jeg hadde den i bagasjerommet mitt. Hvorfor har jeg tatt på seg sånn der bondedress? Så sitter jeg i koet. Det er veldig store kontraster. Dette er ikke det enkleste jeg har gjort. Så hvis du faller, så hadde det vært morsomt. Nå er jeg på meg kjeledress. Jeg er faktisk et geni. Jeg føler meg veldig smart. De har fått fyr på bålet også, så nå kan vi grille pølse. Ok, det var det. Tusen takk. Neida. Hvis du lurte, så endte jeg opp med å sove hos Theodor. Altså, kjæresten min. Og så kjørte jeg hjem dagen etterpå. Men, det var denne høstdagen her. Jeg håper du likte videoen. Hvis du vil, kan du følge meg på Instagram. Add meg på Snapchat. Og så snakkes vi med neste video. Ha det bra!